Dette er en kort video som skal ta for seg fem korte og greie tips til de som eventuelt skal jobbe som nye læringsassistenter. Dette er tips som er samlet av flere erfarne læringsassistenter, og vi har da kommet frem til det vi mener er de fem aller, aller beste tipsene som kan være verdt å ta med seg når man går inn i en ny rolle som læringsassistent, enten i et emne eller på et supportsenter. Så det første tipset, det er noe man gjerne har hørt før, men det er fortsatt viktig å ta med seg, og det er at man skal være seg selv. Så ikke tenk at man skal spille en rolle som en annen når man er læringsassistent, men heller finne ut av hvordan du er som læringsassistent, og spille på dine egne styrker, og være deg selv. Tips 2. Dette er dette med at sosialt og faglig henger sammen, kanskje ekstra viktig på et supportsenter, men også viktig i grupper når det kommer til forskjellige emner. Og det er at et godt sosialt miljø, det skaper et godt læringsmiljø. Så gjerne bruk litt tid i starten på å legge vekt på å bygge relasjoner, og legge til rette for at det skal være et åpent sosialt miljø. Det er åpenhet for å prate sammen, diskutere, og rett og slett at det skal være et trygt miljø for alle studentene som møter opp. Nummer 3. Inkludere studentene. Du er ikke en foreleser, så bruk tid på å sette deg inn i hva studentene lurer på, forstå hva de lurer på, og inkludere dem når man løser problemet, og la dem gjøre så mye som mulig selv. Så det er ikke målet at du som læringsassistent skal vise frem alt det du kan, og vise at dette er et problem du kan løse, men heller hjelp studentene med å finne sin egen løsning, og finne sine egne strategier for å løse slike og lignende problemer. Nummer 4. Ingen kan alt, heller ikke vi som er læringsassistenter. Så ikke vær redd for å innrømme det overfor studentene heller. Det er bedre å være ærlig på at dette er et problem som man kanskje ikke er så trygg på, eller som man kanskje ikke vet helt hvordan man skal løse, i stedet for å stå og late som at dette kan jeg, hør her nå. Innrøm at du kanskje sliter litt med problemet, og så kan noen sammen med studenten prøve å finne en løsning, eller i hvert fall finne ut av hvordan man skal finne en løsning. Man kan sammen bla i boka, finne lignende eksempler, finne passende teoremer, og så videre. Men vær ærlig på at dette er et problem jeg ikke kan akkurat nå, men vi kan finne ut av det sammen. Og til slutt, bygg og bruk nettverk. Bli kjent med kollegaene dine, andre læringsassistenter og eventuelt andre relevante ansatte. Kanskje blir man kjent med at noen er god på den og den tingen. Og det er en veldig fin løsningsmetode å bruke andre mentorer og bruke andre ressurser dersom man møter på problemer man ikke kan selv. Og rett og slett da bli kjent med kollegene sine og vite hvem man kanskje kan henvise til når det kommer til den og den type problemer.